was in his eyes. He searched the faces of the people he knew or one he could recognize. Brother, passing by were cold and hard as stone. The poor boy whimpered and began to cry, 'cause he was all alone. Brother, stor applaus til Edvard. Hvordan er det å stå på scenen? Det var en litt annen situasjon. Men det var gøy. Det var gøy, ja. Du, hva er det du og Morten har hatt mest fokus på før kveldens opptreden? Det må jeg spørre Morten om, for nå står det litt sånn, går det litt rundt der, så nå vet jeg ikke helt. Står litt stille her også. Ja. Brother, I'm here. Men nei, det vi har hatt fokus på, er jeg synes at Edvard skal kaste seg ut på mer enn det han har gjort før. Han kan åpne universet sitt, og det har han gått, og det skal han fortsette med, mener jeg, absolutt. Og det må jeg si, det gjorde han definitivt i dag. Fordi så mye showmanship har jeg ikke sett Edvard gjøre før. Nei, men han, du har en fantastisk stemmeklang og stemmespekter. Det er veldig flott å høre på deg gjennom de forskjellige tingene du driver med. Men det er alltid lekenheten i deg som du kan gjøre mer med. Du kan hente ut veldig mye mer der. Og dette er starten på sånt, kan du si, da. Så keep it up, altså. Keep it up, sier Morten. Og dersom du vil se Edvard videre, Edvard, passer på tallet 4, sender det til